Kvinna på bildet bak meg var husfrua her på Bogstad gård. Hun het Anna Elisabeth Koll, og hun litt spesiell for meg. For hun var nemlig femmenningen til min tippoldefar. Det sier noe om hvor eksklusivt dette selskapet med noen av Norges fremste adelsslekter. Men også noe om at vi har alle berøringspunkter med denne eliten i samfunnet. Vi har hatt adel i Norge siden middelalderen, men for 200 år siden så valgte vi å kvitte oss med den. Men hva var det egentlig som fikk oss til å gå den veien? En ting som kjennetegner Norge er at vi er et egalitært land. Det er små forskjeller mellom oss. Og vi har alltid hatt en sterk bondestand og en nok så svak adel. Og når vi skal prøve å forstå adelsloven av 1821, så må vi til 1814. Vi må se på hva som skjedde da grunnloven kom, da de bestemte at vi skal ikke opprette noen ny adel i Norge. Og så får vi en prosess fram mot 1821, da man begynner hele avskaffelsen av adelen. Men for å forstå hele historien om adelen, så må vi gå enda lenger tilbake. Vi må rett og slett til middelalderen. Da bygges den norske staten opp. Magnus Lagabøte med sin landslov. Vi får en sentralstat for første gang. Da får vi en adel med folk som skal gjøre kongens ærend rundt omkring i landet. Styre nasjonen for ham. De kalles skutilsveiner og karler og gjester, men etter hvert så begynner de å bruke de europeiske titlene som vi kjenner. Baron, greve, til og med et par hertuger. Og vi får en adel av det mønstret vi kjenner fra andre land. Men vi får aldri den store føydalstaten i Norge, der adelen har all makt og eier all eiendom. Sjøleie står sterkt her, bøndene har mye å si. Og når vi kommer til 1814, vi gjør et sprang helt fram dit nå, så ser vi at bøndene blir helt sentrale i den nye nasjonen som kommer. Og på Eidsvoll så velger de da å begynne denne prosessen med å si at nok er nok. For hva betydde det egentlig å være adelig den gangen? Jo, man hadde fortsatt privilegier. Ikke så sterke som i middelalderen, hvor man nærmest kunne styre alt og være sin egen lov. Men hadde man en stor eiendom som Bogstad, så hadde man skattefrihet for den. Og man hadde også en god del andre rettigheter som vanlige folk bare kunne drømme om, som ga voldsomme fordeler når det gjaldt å drive forretninger, for eksempel. Dette ville man ha slutt på, og i 1821 så sa de at nå setter vi sluttstrek, dere. Og så skjer det noe som er så særnorsk, fordi at bare en generasjon tidligere så hadde Frankrike også avskaffet sin adel, og det gjorde det rett og slett ved å kappe huet av de fleste adelige. I Norge så sier vi ikke bare at ja, nå avskaffer vi det, men vi sier at ja, vi tar dette gradvis, dere. Alle levende adelsfolk nå, inkludert arvingene deres født før 1821, de får lov til å beholde sine titler. Og resultatet av det var at først i 1911 døde den siste komtesse, Julie Elise Skaubo, omtrent 90 år gammel. Og dermed var historien om norsk adel over.